W25X Motståndskampen på Grini av Thomas Christian Müller. Boka fortæller om motstandskampen som foregikk innenfor mulene i fangeleiren Grini utenfor Oslo. De var organisert under dekknavnet W25X, og forfatteren ble selv et våkent vittne til en av aktørene i denne motstanden. Boka bringer oss tett på forfatterens nervebyrende erfaringer, samtidig som vi får del i den moderne intellektuelles refleksjoner over motstandens mekanismer. For å lese mer om boken, klikk linken under.